Her er vi alle sammen. Mor er damen med forkle og bøtta. Hun har nettopp vært i grisehuset med mat. Far er han med bukseselen og spaden. Han likte godt at det ble tatt bilder når han hadde spa i hånden, for da så han så praktisk ut, sa han. For det noe far ikke var, så var det praktisk. Men han var ganske iherdig, så det ble liksom resultater av det likevel. Det der nede er meg. Jeg hadde ikke særlig mange kamerater, så jeg satt for det meste og leste. Det beste jeg visste i verden var fred og ro. Og der er broren min Arne. Han er nesten like stor som han, nesten like gammel også. Han var mye skikkeligere enn jeg. Arne ville bli prest, så det hendte han holdt andakter og leste bibelhistorier for oss. Gerd står helt ordentlig. Det gjorde hun bestandig når de voksne sa det. Hun var flink til å hjelpe til også. Særlig hvis hun og Arne kunne gjøre noe sammen. De var som regel bestevenner. Gro kunne aldri stå helt rolig. Hun var nokså livlig og litt masete, syntes jeg. Men hun var ikke livlig lenger etter at det hendte. Det jeg skal fortelle om. Da ble hun helt stille hele tiden. Lillesøsteren vår heter Britt. Hun var født bare noen måneder før krigen begynte. Så hun var bare 4 år på den tiden dette bildet ble tatt. Men nå skal jeg fortelle deg litt om hvorledes vi hadde det, og hva som hendte oss den gang vi var ganske små, og det var krig i Norge og hele verden. Det var en ganske alminnelig kveld, selv om det var krig i Norge. Helt alminnelig var den forresten ikke, for mor hadde vært på besøk hos bestemor og bestefar i byen nede ved fjorden, og fått med seg fersk sild og jordbær hjem. Og var det noe vi tenkte mye på den gangen, så var det at vi nesten alltid var sultne. Og nå hadde vi plutselig mer mat enn vi kunne drømme om. Far hadde vært ute og hentet nypoteter i vår egen hage. De var kanskje litt små. Så mye arbeid han hadde hatt med dem burde de vært mye større. Utakknemlige poteter, syntes han. Jeg likte godt å stå slik sammen med mor på kjøkkenet. Selv om jeg ikke tenkte særlig på det, tror jeg at jeg hadde lyst til å lære å lage mat. Dessuten var jeg den eneste som kunne la være å spise opp mens jeg renset, sa mor. Så jeg følte meg litt overlegen. Noen av dere kjenner kanskje igjen den flasken mor bruker. Det var slett ikke fin matolje, men ganske alminnelig tran i den. For det var tran vi stekte i. Noe annet fett hadde vi ikke til slikt bruk. Og uansett hvor sunt det er å drikke tran, så lukter det ikke godt når det steker.
Arne lekte prest på mange måter. Særlig syntes han det var fint å arrangere brylluper og begravelser. Og mange gang når mor skulle ha oss inn til middag eller kveldsmat, var det helt umulig å få oss til å høre. Så opptatt var vi av å leke riktig. Det vil si, oppføre oss slik Arne sa vi skulle gjøre. Vil du love å leve lykkelig sammen med han? Nå får dere holde på å leke. Kom inn og spis. Maten er ferdig. Ser det ikke deilig ut? Jordbær. Da ber vi vår bønnen. Kjære Gud, velsigne maten vår i dag. Amen. Gro. Vær så god, dere. Og så spiste vi, og mor fortalte fra besøket hos bestemor og bestefar om at morelltrærne hadde masse fine kart, og at vi skulle få lov å komme ut til dem og spise så mye vi orket senere på sommeren. Mor og søsknene hennes hadde vært sitt tre i haven, selv om de var voksne og bodde helt andre steder. Nå blir det masse moreller, dere. Hva så fine kart. Snart så kan vi reise ut og... Og som vanlig, når vi hadde det mest koselige, eller etter at vi hadde sovnet, da gikk bestanden i fire. Det er fordi det er så fint vær, sa far. Og så var det å hente ullteppene og bøker til å lese i. Vi store hadde faste ting å huske på, slik at vi skulle komme fort ned i kjelleren. Vi fikk nok med oss både silla og potetene ned i kjelleren også, så vidt jeg kan huske. Selv om gleden ved den fine maten ble borte i alt ståket. Vi var alltid litt redde når flyalarmen gikk. Særlig jeg, tror jeg, for jeg husket så alt for godt den dagen krigen begynte. Da vi hørte den første flyalarmen, og det kom soldater og skjøt utenfor hagen vår, og fly sloss i lufta over oss. Jeg synes flyalarm er en forferdelig lyd den dag i dag, for den minner meg mer om krigen enn noe annet. Men i alle fall måtte vi være i kjelleren. Der skulle vi være sikre dersom de slapp bomber på oss. Jeg trodde ikke noe særlig på den sikkerheten akkurat, for jeg hadde studert taket ganske nøye, og det var av bare planker. Og var halvparten av det jeg hadde hørt om bomber sant, da var det ikke mye vits i den kjelleren, nei. Forresten hendte det som regel ikke noe når det var flyalarm. Bare at vi hørte fly og skyting, og så at vi kunne finne sølvpapirstrimler og granatsplinter i hagen dagen etter. Arne og jeg hadde hver vår skoeske full av splinter og sølvpapir. Mor syntes ikke det var noe særlig til leke, men Arne og jeg syntes jo det var litt spennende. Vi hadde konkurranse om hvem som hadde funnet den største granatsplinten.
Denne kvelden skulle bli nok så annerledes enn vi var vant til. Selv om det tok litt tid å få samlet sammen bøker og spill og leker og tepper og unger og tannbørster, så kom alle i seng til slutt, med smak av stekt sild og jordbær og tannkrem i munnen. Jeg likte godt å ligge slik i sengen og bare tenke på ingenting før jeg sovnet. Jeg syntes ofte det var masete med så mange små søsken. Derfor likte jeg meg aller best når det var helt stille og rolig. Plutselig hørte jeg en voldsom ringing på døren. Noen som banket og ropte. Far som sa noe mens han løp gjennom huset. Og så enda høyere stemmer som ikke snakket norsk. Men de fremmede stemmene fortsatte å rope på det fremmede språket. Jeg var liten og redd plutselig, men jeg kunne ikke la være å liste meg opp av sengen. De andre barna begynte å bli vekket de også. Først våget jeg bare så vidt å gløtte inn døren til soveværelset. Mor så redd ut hun også. Det var fælt å komme ned i stuen. Det var noen med uniform som siktet på far med revolver. Og så var det to med alminnelig tøy som ikke engang tok av seg hatten inne. Far måtte stå med hendene i været, og han så svært alvorlig ut. De med hatten på gikk rundt og tittet i alle skuffer og skap, både oppe og nede. De rotet i brevene til mor og stjal i skrivebord og jakka til far. Så hev de alle bøkene til far utover gulvet. De bøkene som jeg bare fikk se på når jeg hadde vært ekstra snill eller flink. Et sted fant de noe papir som de ble ekstra sinte for, enda de plutselig så ganske fornøyde ut også. Skumle typer, tenkte jeg, enda jeg ikke forsto så mye av det som hendte. Hele tiden ropte de stygge ting til far. Jeg vet ikke hvem som har sendt det. Det lå i posten. Uten avsender. Nei. Sie wissen natürlich überhaupt nichts. Aber Sie können sich darauf verlassen. Das werden wir aber schnell herausfinden. Kan jeg få sende med ham klær? Nei. Men noe mat, da? Far måtte kle på seg, og soldatene var med ham overalt. De tok alle pengene våre også. Men far ga oss i alle fall en klem alle sammen, og lot som han var veldig rolig, og sa at han nok kom snart igjen, og at de måtte være snille mot mor. Han var ikke så rolig, det vet jeg nå når jeg er voksen selv. Han var nok ganske fortvilet. Mor fikk ikke sende med ham noe godt tøy, bare en liten matpakke.
Gro satt bare i sengen og stirret. Hun fant slett ikke på slik tøys som jeg var vant til. Og ingen av oss orket å sove enda det var midt på natten. Ikke hver vår seng i alle fall. Jeg måtte hente Gro. Hun var helt stille og så ut som hun ville gråte hele tiden, eller le. Merkelig oppførte hun seg i alle fall. Mor fikk oss til å folde hendene våre, og så ba vi til Gud at han måtte ta vare på far, så det ikke skjedde ham noe vondt. Det var ikke lett å tro på Gud akkurat da, nei, og på at alt kunne bli bra igjen. Men jeg kjente jeg begynte å bli sint også. På alle de som hadde ansvaret for at det var krig, og på de som hadde kommet og tatt faren min. For jeg viste at han var snill, og ikke kunne gjøre noe som var virkelig galt. Og søsteren min Gro, hun sto ikke opp og sa ikke noe, spiste ikke på mange dager. Hun bare lå i sengen og stirret rett ut i været, akkurat som om hun ikke så oss engang. Jeg har ofte lurt på om vi lærte ordentlig å bli redde den natten, slik at vi er blitt litt redde inni oss resten av livet. Jeg er i alle fall redd av og til inni meg uten å vite hvorfor. Da husker jeg bestandig på redselen fra den vondeste natten i livet vårt. Det var ganske merkelig, men livet gikk videre, som de voksne sa. Men et helt annet slags liv enn det vi hadde vært vant til, selv om morgenmase med klær og skolebøker alltid var det samme med så mange barn på ett rom. Hver gang det ringte på, ble vi redde igjen. Kanskje det var tyske soldater eller politiet som kom enda en gang. Men heldigvis var det bare mennesker som kjente far og mor og som ville hjelpe oss. Ja, sett den vi. Takk. Det alle prøvde å hjelpe mor med, det var å finne ut hvor det var blitt av far. For de som hadde tatt ham sa ikke noe. Hvor disse menneskene kom fra og hvorledes de kunne vite noe om far, det var et mysterium for oss barna. Ja, kan jeg besøke ham? Det er for tidlig. Vi venet oss i alle fall til å se fremmede mennesker i stua. Mennesker vi bare hilste høflig på og aldri så igjen. Vi håpet bare at en av dem kunne fortelle noe om far, slik at vi kunne finne ham igjen. Og nå må jeg videre. Ja. Tusen takk skal vi ha. Adjø. Adjø da. En dag smilte mor igjen, litt i alle fall. Hun sto og stekte vafler på kjøkkenet. Det var ikke lett å få til vanlige vafler den gang. Noen laget til og med vafler av torskerogn. Men mor hadde fått tak i noe smør. Og melk og mel fikk vi fordi det var så mange barn i familien. Gro var stadig like stille og alvorlig. Selv legen vår fikk henne ikke til å snakke. Men hun hadde i alle fall begynt å gå ut av senga igjen. Og hun holdt seg tett inntil mor hele tiden. Å, vafler! Se her, dere kan få en hver. Så du, Gro. Gode? Ja. Mor hadde fått vite at hun kanskje kunne finne far i et fengsel i Oslo. Men ingen visste helt sikkert hvilket fengsel han satt i. Mor hadde pakket noen klær til ham, og så ville hun ha med noe godt, sa hun. Jeg skulle være barnevakt mens mor var borte. For plutselig var jeg, som ikke var mer enn 11 år gammel, blitt storebror. Med ansvar for både det ene og det andre. Det kjentes godt ut å være kameraten til mor og hjelpe henne, men neimen om det var noe særlig morsomt. Mor hadde forresten fortalt meg at far var arrestert fordi han hadde laget hemmelige aviser med nyheter tyskerne og nazistene ikke ville at nordmenn skulle lese. Det var en svært alvorlig sak den gangen, selv om ikke jeg synes det kunne være så farlig om folk leste nyheter.
Det var en slik hemmelig avis de hadde funnet i skrivebordet den natten far ble arrestert. Søsken er ikke greie å ha med å gjøre, når de er fire stykker og nesten like gamle som deg, og holder sammen mot deg og krangler om alt mulig. Forresten, kanskje ikke jeg var så grei å ha med å gjøre for søsknene mine heller. Jeg ble ofte sur på de andre ungene, og ropte at hvis de ikke var snille nå, så skulle jeg låse dem inn på soveveggen og slukke lys og stå utenfor på vakt med kjøkkenkniven til mor. Det var den verste trusselen jeg hadde. Og så, akkurat da mor skulle gå, og alle ungene ville gjøre forskjellige ting, da var selvsagt Gro borte, hun som nesten ikke hadde rørt på seg på flere dager. Det ble en leting uten like, for Gro måtte finnes. Ikke var hun i senga, ikke under senga. Ikke de andre værelsene, ikke skapene og ikke på do. Ikke i vedkassa, for der sto Britt. Men Britt! Mor ble mer og mer fortvilet. Men så plutselig var Gro der igjen, med blomster fra bedet sitt som far hadde vært med på å lage i stand. De blomstene skulle mor ha med seg. Hun tenkte nok mye Gro, selv om hun hadde sluttet å si noe. Så fikk jeg de siste beskjedene fra mor. Det var alltid tusen ting vi skulle være forsiktige med. Og ungene fikk beskjed om å være snille og lydige mot meg. Og så gikk hun med vafler og klær og blomster til far. Ingen hadde lyst til å leke, så vi ble sittende ganske stille alle sammen, og tenkte nok det samme, selv om ingen sa noe. Klarer hun å finne fengsel og komme inn til far? Hvorledes har han det? Jeg kjente redselen knyte seg inni meg igjen. Men jeg måtte late som ikke noe, trodde jeg, for de andres skyld. Enda vi sikkert kjente den samme knuten inni oss alle sammen. Hva får vi vite når mor kommer hjem?